Lytteprøven. Øvelser og eksempler. Flervalgsoppgaver. Lytt til oppgavene. Velg riktig svar. Hva var hovedbudskapet i statsministerens tale? I går kveld holdt statsministeren en tale om regjeringens nye tiltak for å beskytte miljøet og fremme bærekraftig utvikling. Hun understreket behovet for handling mot klimaendringene og oppfordret til økt bruk av fornybar energi. I tillegg annonserte hun planer om å investere i grønn teknologi for å stimulere økonomien og skape nye arbeidsplasser. Hva var hovedbudskapet i statsministerens tale? I går kveld holdt statsministeren en tale om regjeringens nye tiltak for å beskytte miljøet og fremme bærekraftig utvikling. Hun understreket behovet for handling mot klimaendringene og oppfordret til økt bruk av fornybar energi. I tillegg annonserte hun planer om å investere i grønn teknologi for å stimulere økonomien og skape nye arbeidsplasser. Hva var konklusjonen av rettssaken i dag? I rettssalen i dag ble den tiltalte erklært skyldig i tyveri og dømt til 6 måneders fengsel. Dommen la vekt på bevisene som ble presentert av aktoratet og konkluderte med at tiltalte hadde begått brudd på loven med overlegg. Forsvareren planlegger å appellere dommen basert på påståtte feil i bevisførselen. Hva var konklusjonen av rettssaken i dag? I rettssalen i dag ble den tiltalte erklært skyldig i tyveri og dømt til 6 måneders fengsel. Dommeren la vekt på bevisene som ble presentert av aktoratet og konkluderte med at tiltalte hadde begått brudd på loven med overlegg. Forsvareren planlegger å appellere dommen basert på påståtte feil i bevisførselen. Hva vil Norge gjøre for å hjelpe områder som har langvarige konflikter? Norge har nylig annonsert at de vil gjøre mer for å hjelpe områder som lider under langvarige konflikter. Statsministeren sa at de må jobbe med å løse problemene på en bredere måte, og at de vil gi mer hjelp til de som trenger det. I tillegg til å hjelpe akkurat nå, vil de også jobbe for å finne løsninger som varer lenge. Hva vil Norge gjøre for å hjelpe områder som har langvarige konflikter? Norge har nylig annonsert at de vil gjøre mer for å hjelpe områder som lider under langvarige konflikter. Statsministeren sa at de må jobbe med å løse problemene på en bredere måte, og at de vil gi mer hjelp til de som trenger det. I tillegg til å hjelpe akkurat nå, vil de også jobbe for å finne løsninger som varer lenge. Hva kunngjorde bedriften i dag? I dag kunngjorde bedriften at de vil iverksette en mer fleksibel arbeidstidsordning for de ansatte. Administrerende direktør uttalte at dette tiltaket vil bidra til å forbedre balansen mellom arbeid og fritid for de ansatte, samtidig som det vil legge grunnlaget for økt produktivitet og innovasjon. Hva kunngjorde bedriften i dag? I dag kunngjorde bedriften at de vil iverksette en mer fleksibel arbeidstidsordning for de ansatte. Administrerende direktør uttalte at dette tiltaket vil bidra til å forbedre balansen mellom arbeid og fritid for de ansatte, samtidig som det vil legge grunnlaget for økt produktivitet og innovasjon. Hva ble vedtatt i dag som møtte motstand fra digitale selskaper? I dag ble en ny lov vedtatt som strammer inn reglene for bruk av personlige data på internett. Lovforslaget møtte motstand fra flere digitale selskaper,
men ble støttet av forbrukerorganisasjoner som mente at det var viktig å beskytte personvernet på nettet. Hva ble vedtatt i dag som møtte motstand fra digitale selskaper? I dag ble en ny lov vedtatt som strammer inn reglene for bruk av personlige data på internett. Lovforslaget møtte motstand fra flere digitale selskaper, men ble støttet av forbrukerorganisasjoner som mente at det var viktig å beskytte personvernet på nettet. Hvilket forslag ble fremmet av Utdanningsdepartementet? I en nylig rapport publisert av Utdanningsdepartementet ble det foreslått økte investeringer i STEM-utdanning, science, technology, engineering, mathematics. Rapporten argumenterer for viktigheten av å styrke disse fagområdene for å sikre landets konkurranseevne i en stadig mer teknologidrevet verden. Hvilket forslag ble fremmet av Utdanningsdepartementet? I en nylig rapport publisert av Utdanningsdepartementet ble det foreslått økte investeringer i STEM-utdanning, science, technology, engineering, mathematics. Rapporten argumenterer for viktigheten av å styrke disse fagområdene for å sikre landets konkurranseevne i en stadig mer teknologidrevet verden. Hva ble åpnet i går på Det nasjonale kunstmuseet? I går på Nasjonalmuseet for kunst var det et stort arrangement. De åpnet en ny utstilling som viser ulike kunstverk laget av kunstnere fra Norge og andre land. Målet er å få folk til å se på kunst på nye måter og diskutere hva kunst betyr i dagens verden, samt i forhold til musikk og film. Hva ble åpnet i går på Det nasjonale kunstmuseet? I går på Nasjonalmuseet for kunst var det et stort arrangement. De åpnet en ny utstilling som viser ulike kunstverk laget av kunstnere fra Norge og andre land. Målet er å få folk til å se på kunst på nye måter og diskutere hva kunst betyr i dagens verden, samt i forhold til musikk og film. Hvilke kanaler ble brukt for å kunngjøre lanseringen? Tech-selskapet Zett kunngjorde i dag offisielt lanseringen av en ny generasjon av smarttelefoner som skal revolusjonere mobilmarkedet. De nye telefonene lover bedre ytelse, lengre batterilevetid og avanserte kamerateknologier. Denne kunngjøringen ble gjort både offisielt gjennom pressemeldinger og på sosiale medieplattformer. Hvilke kanaler ble brukt for å kunngjøre lanseringen? Tech-selskapet Zett kunngjorde i dag offisielt lanseringen av en ny generasjon av smarttelefoner som skal revolusjonere mobilmarkedet. De nye telefonene lover bedre ytelse, lengre batterilevetid og avanserte kamerateknologier. Denne kunngjøringen ble gjort både offisielt gjennom pressemeldinger og på sosiale medieplattformer.